Takk for det. Det godt å se at det noen andre fra Bryne, Erling Braut Haaland, som kan skåre mål. Dirigenter, kjære landsmøte. Så langt så er det lite som tyder på at regjeringen Støre vil bli et lyspunkt for annet enn de som lever i fortiden og strever etter reversering. Resultatet så langt er en kostnadsbølge for folk flest, skandaler og utbytting av to statsråder før det engang har gått et år. Vi har ikke engang kommet til andre omgang før det er tatt bytter av statsråder, men det må vel kanskje være greit nå som fotballforbundene tillater to ekstra bytter, så regjeringen har enda litt mer å gå på. Og en klarer fortsatt ikke å finne ut hva som skjedde på Norges mest omtalte hyttetur til gutteklubben Grei i Senterpartiet. Og det er helt sikkert fordi Vedum må følge situasjonen nøye, akkurat som når familien ikke får endene til å møtes, eller når lastebilsjåførene må telle på knappene om de må legge ned, eller om de har råd til å fylle opp tanken. Og det er veldig beskrivende for Senterpartiet. Ikke bare fravær av handlekraft. For sjeldent har Norge egentlig opplevd et parti som henger så til de grader tilbake i fortiden. La meg ta et eksempel som jeg er veldig opptatt av, og som bekymrer meg i min jobb. Domstolsreformen. Den ene reformen som nesten uten unntak blir støttet. Så gjør raskere behandling av saker, større og sterkere fagmiljøer, som til og med advokatforeningen og dommerne selv er fornøyde med, og det skjer jo ikke så veldig ofte. Pussig nok så trenger ikke justisminister Mehl å følge den situasjonen nøye. Og det er ganske påfallende, for der har jo allerede bestemt seg. Men jeg har en melding til Mehl. Hvis vi skal fremme distriktene, så gjør vi det ikke med å svekke tilbudet og kvaliteten til innbyggerne. Det gjør vi med å styrke tilbudet og øke kvaliteten der folk bor, og det skulle jammen meg bare mangle. La meg ta et eksempel fra mitt eget hjemfylke. Gamle Dalane tingrett i den lille idylliske byen Egersund, som mange har hørt om, den sto bokstavlig talt på randen av nedleggelse. Med et lokale som måtte stenges ned fordi det ikke var forsvarlig. Det var en sorenskriver selv som ville legge ned den tingretten. Og en ung dommerfullmektig som måtte håndtere barnesaker. Og det gjør ikke dommerfullmektige andre steder i landet for å si det forsiktig. Og det er jo nettopp dette justisministeren vil tilbake til. At rettssikkerheten til foreldre og barn skal svekkes og ikke styrkes som FRP ønsker. Resultatet av domstolsreformen har vært at Dalane rettsted har blomstret og fått et nytt liv som en del av den større Sør-Rogaland tingrett. Nå reiser også dommere fra Stavanger og Jæren helt ned til Egersund, men det er ikke godt nok for Mehl. Uansett hva spørsmålet er, så er svaret fra Mehl reversering. Problemet er at det bare i mellomtiden så er det en advokatstrekk på hennes vakt. Tinghus som ikke er forsvarlige, Bergen tingrett, har fått påvist asbest og ansette for tilbud om helsesjekk. Derfor er det så viktig at den blå siden tar tilbake makten og bevarer og forsterker rettsstaten, styrker domstolene og politi, i stedet for å svekke, tar samfunnet fremover og ikke bakover, og ikke minst viser handlekraft, i stedet for å følge situasjonen nøye inn i evigheten. Takk.